som jeg avslutter hver episode med, så setter vi pris på spørsmål og tilbakemeldinger. Og vi har fått en tilbakemelding på noe vi sa som rett og slett var feil, så la oss se på hvorfor det ikke stemmer. Feilen ligger i at jeg sa at potensiell energi er mer høyverdig enn kinetisk energi når vi ser på fritt fall. Og det stemmer ikke. De er faktisk like høyverdige. La meg forklare hvorfor. Det finnes nemlig situasjoner der tyngdekraften gjør kinetisk energi om til potensiell energi. La oss si at du hopper. Vi setter starttidspunkt til rett etter at du forlater bakken, og sluttidspunkt til når du er på toppen. Mellom disse tidspunktene har du mistet startfarten din og fått høyde, så kinetisk energi har gått over til potensiell energi. Så i fritt fall kan både potensiell energi gå over til kinetisk energi, og kinetisk over til potensiell. Så for å finne hvilken som er mest høyverdig, må vi se hvilken energioverføring som gir minst energitap. Men vi har gått ut ifra at det er et fritt fall. Da er mekanisk energi bevart, og det er ikke noe energitap, samme om potensiell går over til kinetisk eller omvendt. De er derfor like høyverdige når vi ser på fritt fall. Hvis du har sett noe annet som du tror må være feil, så si gjerne ifra. Vi gjør feil et par ganger iblant, og vi helst retter på dem. Jeg vet at vi har hatt feil på gjeldende siffer et par ganger allerede, og det kan fort hende vi gjør flere feil på akkurat det, men vi håper å unngå å få feil på fakta senere. Så vi beklager feilen. Jeg håper at du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.